Som vi hørte og som vi alle vet, ble prinsesse Ragnhild født på slottet siden fødselen kom en knapp måned etter at kronprinsparets hjem på Skaugum brant. Og på en måte kan vi vel si at et kongelig slott var en verdig ramme for den første prinsessefødsel i Norge på 629 år. Og dere tenker alle tilbake på en ektefelle, en mor, en svigermor og en bestemor med et gavmildt hjerte. En som likte å skape et hjem for dere med sin estetiske sans. Dere smiler litt og gleder dere over replikkene hennes gjennom flere tider. Som det er replikker som fremdeles følger dere, og for omsorgen hun viste. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred.